Drum! Krask! Brøl! Heroes of Jiu-Jitsu Dino Power! Hvem bare helter med dinosaur-kjeften? Her Tyro, Tritops og Evil Shreds! Om din stinker, kompis! Vi snakker fantastisk! Bitekraft! Med god istrekkede slåsskraft! Med ny god og nye supergod Tyro! De de mest strekkbare bitende heltene noensinne! Heroes of Jiu-Jitsu Dino Power! Hver dinosaur selger seg bra! Jo ja!